Vi skal nyte like mye i år som vi gjorde i fjor. Vi ser utenfor at det blir jo 4-2 pluss, og det blir røyk, og det er lys. Og vi ser folk hoppe og slår med hendene i været, så det er god stemning ute i gågata! Ja, det er nydelig å se så mange som har... Vi hører jo også at Halta må gå på min sidevogn. Det blir så artig. Så det blir kult å høre... Den sendingen som skjer etter hvert, og håper jeg straks at det skjer ting oppe på flyplassen. Et spørsmål vi får akkurat nå, det er hvis Botheim du skal finne på å dra. Tror vi kanskje Melkersen kan være klar til å ta opp den kampen? Ja, altså, jeg føler jo det er en ganske stor oppgave å ta, med tanke på det som skjedde i fjor og i år. Men så har vi en boniface, hvis jeg merker som kan komme opp og være litt sånn andre kule inn til han, så tror jeg absolutt det kan være noe. Men vi må jo se litt i preseason her. Hvordan det ser ut. Come on.
Folkens, hvor mange som på plass for at dette skal skje? En av de hovedsponsor! I 2016 rykket vi det! I 2017 vandret vi i Obos! I 2018 berget vi oss knapt! Men i 2019 ble det sølv! I 2020 ble det gull!
prestasjon enn i fjor. Vi er over i Bodø-Glimt-forening. Ja, vi elsker Bodø-Glimt, og vi elsker det vi ser. Thank you.
Okay.